helt fantastisk, må man jo si. Jeg kan ikke noe andre ord enn det, egentlig. Det er umulig å si. Jeg håper jo det betyr noe. Det betyr masse for meg. Det betyr jo som en anerkjennelse. Og for oss som har laget den, for alle skuespillerne og hele staben, så betyr det jo masse. Det tenker jeg liksom det viktigste. Så kan man håpe at, liksom, at man kan dra veksel på det, og at det vil være bra for filmens videre liv.